som skjer. Det var lurt av deg å legge på pose, så du har egentlig leget deg selv, du. Ja, så bra. Kan du bare betale ut i det, så er det free to go. Må jeg betale? Egenandel 140 kroner. Jeg synes du nettopp sa at jeg hadde leget meg selv. Jo, du har jo. Hei, velkommen til McDonald's. Hva vil du ha å spise? Nei, jeg har allerede spist. Ok, det blir 140 kroner. Meglerne på TV 2, torsdag 21.40.